Nei. Første jobben Jobben er er på på kirka kirka klokka klokka 8 i 8 i morgen morgen tidlig. tidlig. Det er Det jo er jo mørkt mørkt ute. ute. Nei, jeg vil ikke. Nei, jeg Nei, skal jeg skal bytte bytte måler måler der. der. Faen. Faen. Det er jo ikke Det er jo bare ikke litt bare litt skummelt skummelt engang. engang. Faen igjen. Nei, Piccadilly. Det kan han drite i. Det er jo Jo, livsfarlig å livsfarlig være å på være på kirkeplassen kirkeplassen før før klokka klokka ni. ni. På kirkegården også. Nei, jeg Nei, tror jeg det tror det bare er bare på... på... Det er Det er inne på inne på kirka. kirka. Jeg håper ikke jeg Håper skal ut ikke på jeg skal ut på kirkegården, altså. kirkegården, Det altså. Det kan jeg bare Bare legge glemme. den der legends en gravstein, liksom. Fuck Fuck det. det. Skal du grave noe i grøft? Jeg liker å bare grave meg ned når jeg først er der borte. Hvis det så står en mann i skyggene bak deg, bare Daniel. Daniel. Men altså, det er ikke det verste, da. Jeg har vært liksom ute på en øde skole. På fuckings Ellingsøya. Nei. Hvor det var det? Godøya? Nei. Ellingsøya? Ja. Ellingsøya. Det var faen meg skummelt, det. Hva for noe? En sånn øde, sånn gammel skole midt ute i skogen. Midt ute i skogen, faktisk. Jeg lover det. Hva klokka det var? Hæ? Hva klokka det var? Det var sånn klokka 8. Å, herlighet. Og sånne gamle svart-hvitt bilder av elever og fysj. Det er sånn Jeg er liksom ikke Jeg tror liksom ikke på spøkelser, men du veit faen meg aldri hva som kan skje. Så kommer noen og pranker deg. Ja, ja. Det er sikkert det noen tenker klokka 8 på morgenen. Jeg lurer på om det er elevene som har tatt livet. Ja, det er det nok. Og han sikkert elev han vakt mest. Klør i nasa. Jeg husker ikke hvor det var, men sånn som skuret ut på ut med stranden, eller hvor det var. Oi. Og faen, inni det huset mitt på Åh, nei, det er Skuret ut med strand. Hva faen? Ja, det pisser på meg. Snakker jo om strandskuret. Ja. Ja. Jeg skjønner seriøst ikke hvordan youtubere klarer å gå inn i Haunted House. La oss ta B, boys. Står det fem der, du, ja? Du kan ta han seg bak i spåen vår. Å ja, der. Nei, faen meg bønner. Hooka ned i morgen. Nice. Er det vel sykt han gjemte meg bak rota? Ja, det kan du si. Bare hei. Hæ? Ja, joina late game. Late ass, mann. Jeg lurer på hva unnskyldninga for at jeg ikke kunne bytte måler sist gang. Hvis det er sånn Å nei, det var for mørkt. Skummelt. Jeg
jeg tok en person rett før det enda, og jeg bare... Åja, var det jeg som gjorde?